har levd av å sykle i 10 år. Og i fjor så fant jeg at det var på tide å begynne å utforske Norge litt mer. Jeg endte opp med å dra til Besseggen, og det å knekke seg utenfor kneika der, det ga absolutt mersmak og troa på at det finnes mer her i Norge å sykle på. Så da tok jeg med meg bikkja i år, la turen til Norges offisielle postkort, Geirangerfjorden. So you made a place on earth where the green dives down to the water. Oh.